Alec. Hvorfor har jeg liksom kreftene til å ta og adde rank til folk? Fordi jeg skulle ha det. Fordi hvis jeg gjør det nå er jeg også VIP Alec. Men jeg kan ta VIP'en ifra deg. Du har ikke VIP det. Nei, for jeg tok det vekk. Kan folk define andre folk? Mhm. Jeg tror det var noe muting som gjaldt det.